Det en kjølig septemberkveld. Det tåkete, litt regn i lufta og generelt kjedelig vær. Jeg på vei til revepost og titter i spotteren og får øye på denne krabaten. Oi, oi, oi. Og cirka en uke etterpå jeg tilbake på samme stedet, på vei til samme revepost. Jeg står på eksakt samme stedet som grevlingen i forrige klippet. Får øye på denne reven som kommer ned jordet, går inn i låven. Før den da kommer frem foran den gamle forlatte gården som står her. Vi har også et åte rett på nedsida, så her anser jeg skuddet for trygt så lenge den klar av huset. Har datt den til. Skal vi se da. Se her ja. Den ser ut som en valp. Tispe. Oi da. Ja. Den lider i hvert fall ikke. Det helt sikkert. Satan! På vei ut fra besøket et elgjaktlag, så får jeg øye på denne krabaten ut på jordet, og løper i bilen, henter børsa, legger an på jern. Cirka 150 meter ovenfor der første ånden, den var ganske langt unna, så her måtte vi nærmere. Den største reven jeg noen gang har sett, 8,9 kilo, denne tispa har nok bidratt godt. Og jeg var jo egentlig da på vei til denne posten, som jeg fikk tips om elgjegerne. De hadde da vommet en elg tidligere på kvelden, og der fant jeg denne.
Jeg har jo også med meg tysk terrieren Benny, som jeg tenker kan få prøve å spore litt. Så vi går rolig inn der hvor reven kom fra, og prøver i hvert fall å la bikkja gjøre litt jobb. Ja, han var her. Jeg tror den var over her, ja, Spinn. Der er den der. Se der, Benny. Se på den. Ha. Se på den. Se på den. En liten valp. Ha. En liten valp. Ja. Skal vi se hva vi har her da, Benny? Skal vi se hva vi har her? Ja. Skal vi se? Skal vi se. Tispe. Bitteliten. Men bra plassering på skuddet. Litt overrasket for den lå og sprella litt etter at jeg skulle hette den. Ikke noe utgangsår. Ja, veldig beinete dyr da. Ja, så flink gutt. Så flink du, Benny. Ja, så flink. Ja. Og her er da et bilde av den lille valpen med den gigant-tispa jeg skaut bitt litt tidligere på kvelden.